Takk, president. Først gi ros til representantene som har fremmet forslaget. Det et viktig spørsmål som berører barns sikkerhet. Komiteen har viser også til tidligere behandlinger av denne saken med lignende representantforslag, også i forrige periode. Denne vinteren har det vært flere bussulykker med skolebarn, og det fornyer også debatten om sikring av barn ved bruk av sikret sitteplass og setebelte. Så registrerer komiteen med tilfredshet at statsråden i sin uttalelse til komiteen bekrefter behovet for å vurdere felles retningslinjer for å sikre at alle skolebarn får tilgjengelig sitteplass og setebelte i skolebussen. Det slik at skolebarn transporteres over det ganske land med buss til og fra hjem og skolen, og det viktig og nødvendig å legge til rette for en trygg og sikker reise for skolebarn som nettopp benytter buss. Debatten og viljen til å sikre alle barn og unge sikker og trygg skoletransport, det viktig, uavhengig av hvor man bor i landet. Det uakseptabelt også at den enkelte fylkeskommunens økonomi skal være avgjørende for om den enkelte skoleelev skal få en trygg og sikker transport til skolen. Det i dag fylkeskommuner og kommuner som har ansvar for skoleskyssen, og det stor frihet i utformingen av dette skysstilbudet og til å stille krav i de avtaler og anbudsinvitasjoner som transportørene konkurrerer om. Mange fylkeskommuner arbeider aktivt med trafikksikkerhet og skoleskyss, blant annet ved å stille krav om sitteplass til alle skolebarn, og maksimal- og gjennomsnittsalder for bussmateriellet og eget skyssreglement for sjåfør og skoleelever. Det har i mindre grad vært tilfelle med hensyn til krav om setebelter. Vi mener oppmerksomheten må være på skadepotensialet og muligheten for å forebygge nettopp dette ved bruk av sitteplasser og setebelte. Så har kunnskapsministeren tatt initiativ til å sette ned en felles arbeidsgruppe, en arbeidsgruppe som skal utrede aktuelle problemstillinger knyttet til trafikksikkerhet og skoleskyss i buss, og om det grunnlag for å foreta eventuelle regelverksendringer. Jeg vil særlig understreke at det viktig å få satt i gang endringer raskest mulig, og at det behov for å tilpasse den praktiske gjennomføringen i dialog med fylkeskommunene. Bybussene, altså det som såkalt omtalt som klasse 1, bør holdes utenfor ordningen, på samme måte som denne gruppen kjøretøy heller ikke innordnet i setebeltepåbudet. Bybussene spesielt tilrettelagt for et stort antall ståplasser, bygget for hurtige av- og påstigninger, og benyttes også i områder med lavere risiko, altså i by- og tettsteder. Og det særlig også unntatt fra monteringsplikt for setebelte gjennom EØS-avtalen. Det ca. 200 000 barn som benytter skolebuss daglig, og i mange så det slik at setebelte mangler. Og det også 10 000 barn som anslått å mangle sitteplass. Det sånn sett et paradoks, president, at taxipassasjerer kan bli bøtelagt dersom ikke de bruker bilbelte, samtidig som barn blir tvunget til å stå i midtgangen på en skolebuss uten noen form for sikring. Og det bør være samsvar mellom kravene til sikring for barn i personbil og sikkerheten i buss. Plikten til skolegang må følges opp av en rett til å komme trygt til og fra skolen. Og det store ulikheter i dag mellom de forskjellige fylkeskommunene. Disse ulikhetene bidrar også til at elever i noen fylker har en trygg skoletransport, hvor alle elever både har setebelte og sete til å sitte på, mens andre elever i andre fylker hverken har det sitteplass eller setebelte. Det årlig ca. 40 personskader i forbindelse med skoletransport. Så heldigvis har det så langt vært få alvorlige ulykker, men det betyr ikke at det en fare for at det ikke en fare for at det kan skje ulykker. Bare i løpet av det siste året så har det vært flere nestenulykker og ulykker hvor det bare har vært tilfeldigheter som har gjort at barn og unge ikke har blitt skadet. Det ble avholdt, president, en høring om denne saken 5. mai, og på spørsmål i forbindelse med denne høringen om hvorvidt det var nødvendig med en lovregulering, så kom det frem i høringen at forslagene i dokumentet ble støttet fullt ut både av Barneombudet og av Trygg Trafikk. Og slik sett, president, tar jeg opp de forslagene som fremmet i saken. Så skal jeg spesielt omtale forslag fra Høyre og Høyres standpunkt.
Og vi beklager at det så langt ser ut til at regjeringen har valgt ikke å iverksette noen tiltak for å sikre at skolebarn får en trygg og sikker skoletransport som sikrer alle setebelte og sitteplass, men svarer med å sette ned nok et utvalg. Setebelte for barn i skolebuss har vært tema i en årrekke, og det er fylkeskommunene som sagt som har dette ansvaret. Og jeg kommer videre tilbake til våre synspunkter i et neste innlegg, og vil ta opp forslagene der.